Kjell som vinn! Bra det! Spreng Ole Grønn som F! Kom igjen Jonas, du har du! Bra Knut! Det er bra Knut! Har du Silje? Kom igjen til deg! Kom igjen til deg! Nei. Ja, det var en regndroppe. Det var sånn hus. Det var ikke. Kom igjen. Kom igjen, Nes. Bra, Dennis. Det var frispark på den, ja. Det var riktig. Det var litt hardt, ja. Er det i magen her? Det er jo bra. Det er litt bra. Flink til du ned. Det er jo bra. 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 Det er Bra! Bra! Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Bra, Dari! Tilbake! Ha bra, Dari! Kom igjen, Sindre! Da det 2 minutter igjen av kampen. Oi, jeg får spall! Kom igjen, Nabolaget! Vilde! Nei, nei, du Vilde, jo da, Oskar, jeg bytter med Vilde. Nå kan vi jo springe en bytt. Kom igjen, Oskar, må du springe på noen? Nei, da skal du Vilde. Da må du slutt. Jeg har vært klar, vet du. Kom igjen, Nabolaget! Terje, nå må du skår! Vilde! Ikke press, men skår! Det er lov til å skjøte ut, Tom! Kom igjen, Terje! Hvis det ender således at det blir to lag i samme gruppa som står med litt poeng og litt med mål, så blir det avgjort ved en straffepunkt før vi vinner finalen igjen. Skal jeg spille? Oi, får du spille? Spreng hjemme! Hva roer du? Kom igjen! Men Elin! Kom igjen, Ville! Kom igjen, Terese! Kom igjen, Terese! Kom igjen, Terese! Køs! Bra, Terje! Bra, Knut! Kom igjen, Elin! Kjør på, kjør på, kjør på! Bra, bra! Kom igjen, Elin! Kom igjen, Terese! Kom igjen, Nabolaget! Ti! Ja! 8, 7, 6, 5, 4, mål! 3, 2, 1, stopp kampen! Og takk!